Gratulerer som bestefar. Jo, takk skal du ha. Jeg har vært på fest første gang etter å ha blitt bestefar. Ja, det er helt fantastisk, det vet du. Hvordan var det å se barnebarnet sitt? Jo, det var helt rått. Hun er jo en vidunderlig jente, vet du. Er det en ny dimensjon i livet, som du sier? Ja, det er klart ny dimensjon i livet. Hva skal du gjøre for å bli en best mulig bestefar? Jeg må prøve å ta... Ja. Jeg kommer til å være kjempesnill bestefar. De får alt de vil. Var det røst med penger? Ja, jeg er ikke så usikker på penger som går. Får du slappet av på fest nå med Broken Norwegian? Ja, hva sa du? Er det greit å slappe av på fest i dag? Ja, vi må slappe av inneblant, skal vi holde kjøret, vet du. Ja, hvordan er det med Norwegian-bråket som du er i midt nå, og samtidig går på fest og hygger seg? Får du til det? Ja, da gjør det, vet du. Det er bare en ute i strekk, da, så det går det, vet du. Har du da innover deg personlig når du bråker rundt i jobben? Ja, jeg gjør det. Det er personlig, vet du. Du prøver jo å skape mest mulig, sikrest mulig arbeidsplasser, ikke sant? Hvordan reagerer du? Blir du lei deg, eller blir du sint, eller hvordan, hva skjer? Jeg blir ikke sint, jeg blir litt lei meg. Av og til så blir jeg lei meg. Skal du drikke bort det ikke vel? Ja, det hjelper seg veldig lite. Takk skal du ha. Bjørn, kom et lite bil, så kan snu dere denne veien. Her er Magne Furuholmen. Arne hjelper oss å gå forbi her. Kan du prøve på han? Arne, hvordan blir det? Det er jo helt vanskelig. Hva synes du om imitasjonen, Magne? Hva sa du? Hva synes du? Altså, jeg er mer fornøyd med hans forkledning enn min egen, for sånn, jeg foreskiller jo meg selv, og det er jo alltid vanskelig. Vi tenkte å komme som aha, med da en real enn en fake da. Det er han som er the real. Ja, ja. Magne, hvordan blir det på fest i dag? Det har ikke noe formening om, jeg husker ikke i fjoråret. Ingenting? Nei, jeg har fortrengt det sannsynligvis. Hadde det vært bedre å ha vært på turné med han enn Morten? Det var da Magne Furuholmen og Simen Stålanke fra Moods of Norway. Simen, har dere planlagt å komme sammen? Ja, vi tenkte, ok, hva skal vi komme som, og så er det, tenkte vi å komme som aha, og så, ja. Men du driver jo Moods of Norway designmerket, har du vurdert å komme som deg selv, for du begynner jo å bli en gründerhelt i Norge? Ja, altså vi gjør så godt vi kan å tegne klær, men aha er jo en av de store popkulturelle eksportvarene Norge noen gang har hatt. Så det er litt... Morten står igjen og snakker til kamera. Men du er kjent for å elske Norge. Hva er det verste med Norge? Ja, det finnes ingenting galt med Norge. Ja, vi elsker dette landet. Takk skal du ha. Bertine, hva er du kledd på deg i dag? Hva er jeg kledd på meg? Hva er det for slags...